Et lys der borte. Yes. Her skal vi med møbelfabrikk. Jeg blir påvirket av det jeg gjør på industrien. Vi har en kappliste som definerer materialbehovet fremover. Altså vi sager ut boplater, skap, fronter, vegger, hyller av finerplater. Ok, vi skal gi et anslag for hvor mange plater som du har behov for. For å vite nøyaktig så måtte vi egentlig vite hva slags programmer skal brukes for å kappe de. Men vi skal bare gi et anslag. Så vi starter med en tabell med en kappliste. Hver post inneholder platetykkelse, farge og mål. For eksempel kan det være tykkelse, og så var det farge, og så lengde og bredde. Så vi kunne for eksempel få tykkelse 18 mm, hvit 30 ganger 70 cm, 27 mm, eik 120 ganger 180 for eksempel, og så videre. Så det er input-dataene våre. Alt blir utlaget eksempler. Vi skal regne ut totale arealer av komponenter på hver plate. Altså får vi et areal her som er 30 ganger 70, og her får vi et areal som er 120 ganger 180 hvis vi regner i centimeter. Greit. Vi regner med 30% svinn. Så vi ganger da det her med 1,3, skulle ikke det stemme? Vi øker altså arealet med 30%. Hver plate på 120 ganger 240, så det er størrelsen på de inngående finerplatene. Så skal vi beregne antall plater av hver type. Så dette ligner litt på det vi gjorde tidligere, så gjelder det å finne ut hva slags mønster skal vi bruke. Vi går gjennom hele tabellen, regner ut arealet hver komponent. Vel, det er det ganger det. Det er ganske enkelt. Pluss 30%. Summerer opp på den platetypen. Nå er vi ferdig. Og så får vi da total areal. Og så dividerer vi på arealet hver plate, og da får vi cirka antall plater. Vi bør kanskje få høye da, for å være helt riktig. Spørsmål. Hvordan skal vi registrere arealsummen for hver platetype? Altså jeg vil ha det totale arealet. Sånn, her er 18 mm, her kommer en ny 18 mm her nede. Og den er også hvit. Og den er 20 ganger 80. Og da vil jeg legge til det arealet der. 1600, som jeg da vil summere med de 2100 der. Vi har et problem, vi vet ikke hvor mange platetyper vi har. Hvordan vet vi at vi har en ny platetype? Det skal dere svare på. Og ned i den tabellen her, nå har vi en ny platetype her. Nå vet vi at vi må begynne å innføre enda en ny plate. Hva? Du finner en annen tykkelse og en annen farge. Så vi har en ny platetype når vi møter en ny tykkelse og en ny farge.
Så i den eksempelen mitt her, så er 8 mm hvit. Vi begynner å lese fra toppen. Det er en ny platetype. 27 mm eik er en ny platetype. 18 mm hvit, den har vi fra før. Da skal vi summere opp arealet. Hvis jeg nå får 18 mm eik, så har jeg også fått en ny platetype. Fordi platen har forskjellig laminat, det er jo egentlig definert platen med lim på, men vi skal vite hvor mange vi må ha hver. Så spørsmålet, nå vet vi at vi har fått en ny, så vi får en ny her. Ny, vi har en ny her, og vi har en ny der. Hvordan skal vi lage de her? Hva skal vi lage de? Opplysningen om det her. Hva er det vi trenger å lage? Vi må lage platetyper, som er altså tykkelse og farge. Vi må lage areal til nå. Sum altså. Så i vårt eksempel, platetype 18, hvit, så får vi et areal der på 30 ganger 70. Det får jeg til å bli 2100, ganget med 1,3, legger til 0,7, 2800 areal. Vi får 27 mm eik. Det er 120 ganger 180. Jeg gidder ikke regne det ut. Det blir i hvert fall. Og så får vi 18 mm hvit igjen. 20 ganger 80, det er 1600 pluss en tredjedel, 2100. Legger til det. Og så får vi 18 mm den fjerde her, så den her bør bare en oppsummering. Denne får vi en ny. 18 mm eik. Og det er 1300. Ja, ja. Så det vi gjør, vi må holde orden på det her underveis, etter hvert vi leser disse platene. Og hvor skal vi holde orden på det her? Vi må ha sted å lage det, og hva skal vi lage det i? Vi må ikke svare. Jeg har ikke tenkt å gjøre noe, jeg. Hva? I en tabell, ja. Riktig. Vi lager det her i en tabell. Yes. Hva så elementtype skal vi ha i den tabellen? Skal vi lage vår egen type? Det kan være lurt siden vi har flere ting vi skal lage. Så vi lager en private type arealtype. Og den skal ha tykkelse som er integer, antar vi, hele millimeter. Vi skal ha en farge som er en string. Og vi skal ha et areal som er en long, ser vi for sikkerhets skyld. Hvor mange elementer skal vi ha i det greiet? Vi kan selvfølgelig deklarere fra 1 til 10 og håpe på det beste. Men ikke særlig lurt, sant? Det er mer lurt å ha et dynamisk grei. Og så redimmer vi hver gang vi får en ny type. For å forenkle her, så vil jeg lage en funksjon som returnerer true eller false. True hvis det er en, nei, ikke true eller false. Hvis det er en type som eksisterer fra før,
Altså den der 8 mm hvite vi har lest før, så returnerer han indeksen til den i R-reihe, som i vårt tilfelle er det første elementet 1. Og hvis han ikke finner, så returnerer han 0. Bare en liten funksjon som leter gjennom det vi har til nå. Ok, da kan vi programmere det her. Og jeg har ikke lagt inn noen data, noen sånne ting, så vi kan bruke de testdataene der, og så programmerer vi denne her greien her. Det skulle vi klare nå. Da må vi... Hvorfor hele verden får en sånn idiotisk prestasjon, men det er greit. Vi må starte opp der. Kalkulerer en behov for plater. Yes, da har vi laget den. Ok. Det er ikke greit da, kanskje. Ja, vi skal ha en tabell, men jeg vil ikke ha det der formatet der. Jeg vil heller gå i create, og så blir det table design. Yes, vi skal ha en tabell, og den skal inneholde dataene våre. Og det er tykkelse. Og det er en number. Vi skal ha farge, som er en tekst. Og vi skal ha lengde, som er et number. Samme for om det er long eller ikke, jeg gidder ikke bry meg. Som også er en number. Så dette er vår tabell. Vi kan lage den. Ja. Kappliste kaller de det her i industrien. Og så legger vi inn testdataene våre. Vi har først 18 mm. Og den er hvit. Lengde 30, bredde 70, så hadde vi 27 mm, det var eik, 120 ganger 180, og så hadde vi en ny 18 mm hvit, og de målene var 20-80 det også. 80, og så til slutt hadde vi en 18 mm eik. Jeg tar litt større her, sånn, bruker litt mer plass. Og så kopierer jeg det her nedover noen ganger. Så vi får litt mer data. Yes, jeg er veldig sure. Ok, så nå har vi en del, en omgang til vi. Da har vi fått en del data i tabellen vår, kapplisten. Så skal vi lage en form. Og her skal vi egentlig bare starte opp og kjøre med en gang. Vi trenger en knapp.
event, klikk event på den. Det vi ikke har snakket om, kan vi skal lage resultatet, men det tar vi til slutt. Det er sannsynligvis i en tabell, så er det beste måten å lage det på. Ok, her er vi inne der vi har vært 1000 ganger før. Vi skal nå lese en tabell, den tabell kappliste, så vi må deklarere de variabler vi trenger. Vi trenger et rekordsett. Vi trenger en string. Yes. Og så skal vi lage den matrisen. Og vi private type. Den kalte jeg for arealtype. Og den skulle bestå av tykkelse. Farge. Og areal. Og så er det vårt areal. Nei, altså vi skal begynne rett. Private areal as arealtype. Og så kan vi deklarere for eksempel her. Yes. Vi setter antall areal til null. Dette er deklarert i toppen av programmet, da er det synlig inn i alle subene selvfølgelig. Men det som er deklarert her, det er kun synlig inn i subene. Men typedeklarasjoner får ikke lov å dytte ned i her, så de må dyttes der oppe. Derfor deklarerer jeg R1 der også. Stort sett så bør vi operere med variabler innen de rutiner. Fordi sånne globale variabler kan skape litt uoversiktlighet. Men siden dette her er helt sentrale variabler i programmet her, så er det i hvert fall ikke uoversiktlig å ha de der oppe. Så når jeg lager program for industrien, så har jeg en del variabler som er definert på toppnivå, så er synlig ikke bare i hele modulen, men kanskje i hele programsystemet, over mange moduler. Hvis jeg skrev public der, så ville det vært synlig i hele programsystemet. Når jeg sier private, så er det synlig kun i denne modulen. Men vi har jo bare en modul, så why not? Ok, så skal vi lese denne her. Select stjerne from kappliste. Ja. Vi trenger egentlig ikke sortere. Vi kunne sortert på farge og type og tatt en type om gangen, men det er ikke mye besparelse på det. Vi må likevel sjekke overgangen, er sant? Så vi leser det her helt tilfeldig. Etter hvert vil dere se at det ikke er sikkert at den måten jeg løser det på er eneste måten å løse det på. Det er sikkert flere måter å gjøre det, men jeg har valgt min da. Ok, vi skal lese hele skiten, så vi skriver do while not end of file. Og nå har vi fått inn en rekord, første rekord. Det skal RS1 på standard, og så er det S. Nesten usedelig. Vi skal få tak i første rekorden. Og da gjør jeg noe smart. If jeg sier index er lik. Og nå har jeg en tykkelse innlest fra den filen. Og jeg har en farge. Finn indeks skal finne ut hvilket indeks denne platen har i listen over alle mine plater. Så vi kan lage den nå. Og den skal ta to parametre, begge to som verdiparametre. Det betyr at de blir kopiert inn i funksjonen, og det er det vi vil. Tykkelse, kan vi kalle den.
Og denne returnerer en indeks 1, 2, 3, 4, 5. Skriver vi bival der også. Og hva skal den gjøre? Yes, vi skal nå lete gjennom alle areal og se om vi finner dette arealet her. Så vi sier nå dim is integra, en tellevariabel, for i lik 1 til antall areal, som er 0 første gangen. Det er akkurat det vi, da ligger det ingenting der. Og så sier vi her, hvis areal heter den, av i sin tykkelse er lik inngående tykkelse. Det er altså tykkelse uten noe foran, det er den. Areal punktum tykkelse, det er den. Og areal av i sin farge er lik inngående farge. Da har jeg funnet den i listen. Det vil for eksempel være tilfelle når jeg leser 18 mm hvit her. Da har jeg lagt inn 18 hvit. Så leter jeg nedover her. Yes, tykkelsen 18. Fargen er hvit. Jeg har funnet den. Returnerer 1. Indeksen til det elementet er regnet. Dette her er viktig å forstå. Forstår dere det her, så kan dere programmere. Forstår dere det ikke, så må dere lære dere å programmere. Men dette her er det lure. I det tilfellet har vi funnet det vi er ute etter, så sier vi finindeks er lik i exit-funksjon. And if next i finindeks lik 0. Ok. Første gangen er antall areal lik 0. Gå fra 1 til 0, sier vi her. Hva betyr det? Ingenting skjer. Vi går rett her, returnerer indeks lik 0. Det betyr denne platen finnes ikke i areallisten vår. Men tredje gangen, den vil returnere 0. Legger vi inn den, det er det vi gjør når vi får 0. Oi, finnes ikke, må legges inn. Neste gang leter vi fra 1 til 1, finner den ikke, for den ligger ikke der. Returnerer 0, legger inn den. Tre ganger vi får den, leter gjennom listen ovenifra ned, finner den med en gang, for den ligger øverst. Returnerer 1, øker realet. Så dette er en enkel måte å legge på nye. Så vi må definere den indeksen, for den er lokal her. Dim index as integra. Yes. If index er lik 0, i så fall ny plate, legg inn. Og kan legge vi inn i ny plate? Yes, det er enkelt. Det er, vi sier bare at antall areal ny platetype, skal det egentlig stå der. Og så ser vi at array heter areal. Det er definert der. Areal av antall areal sin areal. Nei, skal vi ta farge og tykkelse først? Tykkelse først. Tykkelse er lik tykkelse. Ups. Tykkelse fra kapplisten. Nå må jeg skrive det her enda en gang, så jeg tror jeg fikser litt det. Jeg skriver vid. Nei, det gjør vi ikke, for vi har en vid utenfor. Jeg kopierer i stedet for den. Farge. Farge. Og den sin areal. Hva er det lik? Jo, det er lik lengde ganger bredde ganger 1,3. Det er 30% med tillegg. Her forutsetter vi at lengde er en integra og bredde er en integra. Er det feil i filen, så går det her i DAS. Så hvis det var et virkelig program, og den filen var produsert av en datamaskin,
så kan du gå ut fra at dette er rett. Hvis den filen var produsert av mennesker som kan finne på å slumse og skrive noen tekst inn i disse tallene, så burde du kanskje ha en feilkontroll. Men vi går ut fra at denne kapplisten er produsert av en datamaskin, slik at den egentlig er riktig. Og klart at i og med at de er definert som integer, disse feltene, som numeric, disse feltene her, så kan de heller ikke være noe annet enn numeric. Det var det som skulle skje hvis vi fikk en ny plate. Da legger vi den inn i listen og beregner arealet. Husk å beregne arealet, ellers glemmer du det fra den første. Har vi et annet tilfelle, da altså platetypen ligger i areal. Og hvor ligger platetypen? Jo, ned den indeksen som vi har. Og da sier vi bare at det her er for å slippe å lage tastetrykk. Indeks må være, vi skal summere opp, skal ikke lage en ny verdi, så vi må ta den gamle verdien pluss lengde ganger bredde ganger. Det er de to tilfeller vi har. Enten finnes han, eller så finnes han ikke. Og så må vi huske move next. Og så må vi slutte å loope, og så kan vi close hele greia, kapplisten, og ta en end did. Yes. Skal vi se om det funker? Vi har ikke skrevet ut resultatene enda, men det kan vi gjøre etter vi har fått det til å funke. Når jeg sier hva jeg gjorde, jeg fant ut at for å løse denne oppgaven her, så må jeg lese en tabell. Og siden jeg skal lese en tabell, så deklarerer jeg den, og de setningene her, og de setningene her, de kommer automatisk. Dere bare har det i hodet, skal dere lese en tabell, så trenger dere de setningene, stort sett alltid. Så tenker jeg, hva skal vi gjøre her? Jo, vi for hver element i tabellen definerer en tykkelse og en farge. Men vi vet ikke hvor mange tykkelser og farger vi har. Det vet vi først når vi har lest tabellen. Altså må vi kunne ordne det her underveis. Og det jeg da gjør, er at jeg lager en liten funksjon som hjelper meg. For her leser jeg en tykkelse og farge fra filen, for eksempel 18 og hvit. Og så slår jeg opp i tabellen min, finnes den fra før? Og hvis svaret er nei, da får jeg returnert en 0. Hvis svaret er ja, så får jeg returnert indeksen til elementene ligger. Og første gang, så vil den selvfølgelig returnere 0, for ingenting ligger i tabellen. Og det gjør at den forutsetningen min, det fungerer helt utmerket, for den forutsetningen min her oppe, den blir ikke kjørt. For antall arealen gikk 0, returnerer 0, som forteller oss du må legge inn denne platen. Og det gjør vi her nede. Hvis indeksen gikk 0, så øker vi antall areal med 1, og første gangen så går vi fra 0 til 1. Legger inn alle opplysningene her, tykkelse, farge og regner ut arealet. Hvis vi får noe annet enn 0, og det vil vi få der, for 18 mm hvit ligger der fra før, da vil vi oppinne her, når vi går fra 1 til antall som vi har nå, hvis tykkelsen som ligger i arealareet er lik den inngående tykkelsen, og fargen er lik den inngående fargen, det vi overfører til parameter her, da har vi funnet noe som ligger der fra før. Og da sier vi finn indeks. Dette er en funksjon, returnerer en integer, den skal være i. 1, 2, 3, og så videre. Så i det tilfellet her, vi finner den, og jeg vet at indeksen er 1, for vi finner den øverst her. Og da, hva gjør jeg da? Jo,
da sier jeg at areal for indeks 1 sin areal økes med den gamle verdien pluss lengden av bredden som jeg henter derfra. Det var ikke nødvendig for meg å lage den, men vi ser at hvis du arbeider når du programmerer, så arbeider du litt ovenifra, du ser helheten, men litt nedenifra, det kan være kjekt å ha den funksjonen, så lager jeg funksjonen. Det kan hende etterpå å finne ut, jeg trenger ikke den likevel, det var litt overkill å ha den. Men når du har den funksjonen, så blir det mye enklere, for du slipper å blande inn det letingen etter disse arealene inne i den loopen her. Så litt begynner du ovenifra å tenke struktur. Litt bruker du standardmåte, ok, vi skal lese en tabell, så jeg trenger alle disse funksjonene her. Og så litt bygger du opp noe nedenifra, for jeg regner med at jeg kommer til å trenge noe sånt, derfor bygger jeg opp det. Og det gjør at du egentlig løser store problemer på små måter. Dette er jo et problem med den industribedriften, for de skal bestille disse her laminatene og kryssfinerplatene i god tid, og må vite hvor mye de trenger i god tid. Og det lille programmet her gjør den jobben. Uansett hvor mange sånne komponenter de har i den kapplisten, og den består av 30 000 elementer, betyr det ingenting. Det betyr at det går på 3 sekunder i stedet for 1 sekund hvis det var færre. Så med små program kan du løse store ting. Det er svakheten i det programmet her, er jo at vi bare legger på 30%. Vi vet jo ikke om det er riktig, det er bare et erfaringsbasert tall. Ideelt sett så skulle programmet legge ut alle mulige kombinasjoner av alle mulige komponenter på plata, og så si, oi, med denne smarte måten her, vi så jo på det litt før en gang, så kan vi redusere antall plata veldig mye, slik at svinnet kanskje blir 15% i stedet for 30%. Men det her er bare et bruttoanslag, og det er sånn man gjør det i dag da, og det er sånn jeg vil gjøre det i første omgang. Men det jeg vil gjøre etter hvert da, det er at jeg ønsker å lage det programmet som kapper komponenten ut av platen. Da vil jeg optimalisere og få mest mulig komponenter inn på platen, snu og vrikke på dem inntil jeg får fylt opp platene. Da kan jeg ikke si at dere trenger ca. 300 av den platetypen her. Da kan jeg si at dere trenger 292 av den platetypen her. Og da kan jeg halv plate igjen på slutten. For da vet du det nøyaktig. Men veldig ofte så går vi på sånne anslag, og sånne anslag er ofte ganske riktige. Skal vi ta en debug? Ingen feil. Da saver vi. Ja. Ja. Kanskje jeg skal en stor bokstav der. Ok. Ja, vi kunne sette en sånn... Vi må nok sette en liten stopper her. Så vi kan kjøre programmet i debyggingsmodus. Yes. What happened? Var det ikke dit? Du kan ikke lage event for selve knappen. Du kan lage event for den. Du kan dille til sånn. På meg? Ja. Jeg trodde jeg lagde en event. Du kan lage event for å se. Åja. Da. Ok. Vi starter med å si at antall areal vi hittil har lest, antall platetyper kunne du kalt den også da, men vi har kalt det areal, så hvorfor ikke antall areal, er lik null? Den er grei. Den er null allerede, men logisk om å sette den til null er at du forteller folk som skal lese dette programmet at du går ut for at den er null i utgangspunktet. Det er en slags dokumentasjon. I tillegg hvis programmet kjørt om igjen, så kan det også være greit. I neste setning så skal vi plukke ut alt fra kapplisten i en tilfeldig rekkefølge. Vi åpner rekordsettet, og det går bra, og så går vi gjennom hele den lange listen vår. Den første i vårt system har en tykkelse på 18 mm og en farge hvit.
Det stemmer med eksempelet vårt her oppå. Vi går inn i Finn-indeks. Tykkelse 18. Farget er hvit. Jeg må trykke der for å få den gjennom. Det er to lokale variabler som er kun kjent i Finn-indeks. Verdien vil aldri bli husket utenom, for det er verdiparametret. Så tykkelse er en lokal verdi som får den verdien 18, fordi at det står 18 der. Fargen blir hvit, for det står hvit der. Og de fargen, tykkelse fargen, er selvfølgelig hentet fra kapplisten. Så at det er flere variabler som heter tykkelse, bør ikke forvirre dere. Denne tykkelsen her er hentet fra kapplisten. Hvorfor det? Jo, for det står det tegnet foran. Hent fra rekordsettet. Samme med farge. Dette her, jeg kunne kalt den for T og F, uten at det ville vært noen endring på det lokale variablet. Ok, antall areal er 0. Hva skjer med fortsetningen da? Fra 1 til 0 skjer ingenting. Vi returnerer 0. Tilbake hit. Indeks lik 0. Vi øker antall areal med 1. Nå har vi, legger vi inn det. Oi, og så har jeg glemt. Her går jeg selvfølgelig til. Ja. Redeem, preserve, areal. Jeg så trodde jeg hadde gjort det rett. 1, 2, antall areal. Hvis dere har spørsmål, kan dere bare spørre og poengtere, for jeg sier ikke at jeg gjør det her rett. Den glemte jeg. Yes, da har vi fått ett element i dette areal-arrayet vårt. Element 1. Element 1 skal ha tykkelse. Det er en annen tykkelse igjen. Men vi skiller de, for det er den tykkelsen når det er punktum foran. Og altså er det den tykkelsen der vi refererer til. Den tykkelsen her står det utropstegn foran, og da er det filverdien vi refererer til. Denne tykkelsen 18, les fra kapplisten, denne her er 0. Hvorfor det? Jo, for alle verdier blir satt til 0 når du starter, når du initialiserer, og det gjorde vi her. Så nå tar vi den verdien fra kapplisten, de 18 mm, og legger inn i tykkelsen på dette areal nummer 1. Fortsatt 1. Fargen hvit legges inn her, nå blir den hvit. Og så er lengden 30, og bredden er 70, og vi ganger det ved 2100 ganger 1,3, det blir 2,8. Og areal er 2,730 blir det vel, ja, cirka. Da har vi fått den. Da har vi lest den første rekorden, og alt ser riktig ut. Så går vi videre. Neste rekord. Tykkelsen er 27 mm, farge eik. Vi går inn hit. Ett areal. 18, er det lik 27? Nei. Finn-indeks er lik 0. Hva gjør vi da? Ny platetype, legger inn den. Nå er antall areal blitt 2. Og nå ligger 27 mm eik også i listen vår. Gå opp. Nå har vi 18 mm hvit. Nå har vi to areal å lete i. Er 18 lik 18? Yes. Er hvit lik hvit? Yes. Finn-indeks er i, og i er lik 1. Indeks lik 0? Nei. Da tar vi areal av 1. Det er den øverste der. Den har et areal på 2730 fra i sted. Vi legger til 20 ganger 80. Ja, ca. 2000 til. Og vi får nå 4810. Så når vi kom hit, da har vi fått tre forskjellige platetyper. Nå var vi litt konservative, for vi bare kopierte opp disse verdiene her, så vi får ikke flere enn de tre. Skal vi teste programmet, kunne vi kanskje forsøke med de flere, men jeg mener, hvis det fungerer med tre, så fungerer det sikkert med 3000 år.
Så det her kommer til å gå bra. Det vi skal gjøre, som vi kan gjøre i neste time, det vi må jo presentere resultatet. Det er litt billig å si til brukerne. Hvis du stopper programmet her, så kan du finne dataen i hurtiglageret. Nei, vi må nok presentere det i en tabell. Og den måten du gjør det på, du kan lage en utskrift, men det dumme utskrifter er at de kan ikke brukes noe. Så vi skriver resultatene inn i en tabell, og så presenterer vi den i en subform. Og da har vi et brukergrensnitt som virker om det er tre platetyper som her, om det er 30, eller 300, eller 3000. Det kan hende de blir litt lei av å lete gjennom 3000 platetyper, men stort sett skal jo ikke dette leses av folk, det skal sikkert leses av en datamaskin som skal foreta innkjøp av disse platene eller et eller annet sånt. Så vi tar pause til kvart over, og så løser vi resten av problemet i neste time. Men hvis dette her er forståelig, hvis dere tror dere ville klart det her selv, så er dere på god vei. Men det er det å tenke litt sånn programmessig, hva slags løsninger du har.